Okay. Vi skal repetere litt, ikke mye. Vi skal gå gjennom det eksempelet med vitnemål på blokkjeder. Du ikke fortsatt er et av de beste eksemplene på ikke-økonomisk bruk av blokkjedeteknologi. Vi ser på det litt mer. Fikk noen spørsmål om det siste. Og ellers så skal vi snakke om fremmed valuta. Forex, som det heter. Foreign Exchange, FX. Grunnleggende om hva er det for noe. En del begrep. Og fordi kryptovaluta er egentlig fremmed valuta. Oppfører seg på akkurat samme måte. Så de reglene som gjelder for valutahandel, det gjelder jo egentlig òg for kryptovaluta. Mer eller mindre. Det er ikke like utvikla. Altså markedsplasser, handel, er ikke like utvikla, men prinsippet er de samme. Så det skal vi bruke mesteparten av timene i dag til. Bare se på resten av kurset. Jeg har bytt litt om. Slik at i morgen tenker jeg at vi skal se på regulering. Altså lover og regler. Regulering av kryptovaluta. Vi skal se på en video av en kar som heter Lawrence Lessig. Larry Lessig. Ganske kjent figur innenfor nett, internett. Han er jurist. Har de hørt om Creative Commons? Creative Commons-lisens. CC. De ser det av og til på bilder på forskjellige ting. Det betyr at da kan du bruke altså et vanlig bilde på internett som ikke er utstyrt med noen slags lisens, det kan du ikke bruke uten videre. Det er litt skummelt. Da kan du risikere å få deg i bot. Creative Commons ble utvikla for å tilby lisenser som er mer graderte. Da har du alt fra åpent til lukka. Larry Lessig er han som utvikla det systemet. Han skal ikke snakke om Creative Commons, men han skal snakke om kryptovaluta. Men han skal òg snakke om regulering. Han skal snakke om regulering av blokkjedeteknologi sett opp mot regulering av internett. Den videoen skal vi se på i morgen. Og så er det seminaret mandag. Og så nest siste økt, fredag 16. Jeg prøver å få bitcoin-veksleren vår i Florø, Sturle Sunde. Jeg prøver å få han enten til å komme hit, eller at han tar en presentasjon på Skype på nettet. Kanskje, hvis jeg får til det, da, kanskje det blir del av fredagen. Jeg er litt usikker på innholdet der. Og siste forelesning, da den ble vi enige om å prøve å flytte. Den står nå onsdag 21. Hvordan passer det med De vil helst ha den litt tidligere, bare slik. Så kommer mandag, da. Passer det? Vi kan se litt på det. Vi trenger ikke bestemme det akkurat nå. Vi prøver å flytte den, og da blir han vel kanskje ikke her eller i auditoriet oppe. Nye oppe. Vi finner en annen plass, da. Og eksamen 27. Eksempelet med vitnemål på blokkjeda. De husker da at det er jo bitcoin-blokkjeda vi snakker om stort sett her. Og det er den vi bruker som eksempel. Den kan òg lagre andre ting enn verdier. Bitcoin, Satoshi. Den kan òg lagre tekst.
åpne felt, et åpent felt der du kan putte nær sagt hva som helst inni. Ikke store lagringsplasser, men det er et lite felt. Da kan du typisk bruke til å lagre en hash-verdi. Du kan ikke lagre et helt vitnemål, slik som det er. Det er ikke plass til det. Men du kan lagre avtrykket av det vitnemålet, altså en hash-verdi. Og det er flere som har utviklet system for det. Både Universitetet i Nikosia, der jeg dette vitnemålet er hentet fra. Morgen. Denne introduksjonen til Digital Currencies, det er jo litt tilsvarende det kurset som de tar nå. Så jeg tok høsten 2015, tror jeg. Så da var starten på masterprogram. Samme navn. Her er vitnemålet fra det ene kurset. Her er PDF-dokumentet som Universitetet i Nikosia laget etter at kurset var ferdig. Da lager de et tosiders dokument. Her står det først noen instruksjoner til de som da er avhengig av å sjekke vitnemålet. Dette er side 1, og på side 2 så er jo da hash-verdier av alle vitnemål. Hver linje her representerer ett vitnemål fra den klassen som tok dette kurset. Den jeg har markert med gult her, det er mitt eget vitnemål, det som vi så her. Hash-verdien av det er det der. Her var det vel 20-25, jeg husker ikke, jeg ser jo antall linjer her. Dette er altså ett dokument. Første side, andre side. Da lager universitetet en hash-avtrykk av igjen. Først hash-verdi av de enkelte vitnemålene. Inn i ett dokument, så hash. Og da igjen er jo for å spare plass da, i stedet for å ha hash-verdi av 25 vitnemål. På blokkida, da måtte du egentlig ha hatt 25 like transaksjoner da. Du får plass til bare ett avtrykk per transaksjon. Så for å spare plass, så slår de det sammen til ett dokument. Jeg ser jo, hvis de fokuserer tilbake til disse her Merkle-trier, så er det jo en annen måte å gjøre dette på også, sant? Du kunne jo, i stedet for å gjøre det slik som de gjorde, så kunne du jo også at ikke hash og de to, hash og de to, hash og det igjen. Du kunne lage en tristruktur av dette, og da hatt i en endelig hash, så da var Merkle rot i. Så da representerte alle de her. Det finnes det også et slikt system. Så det er flere måter å gjøre dette på, men i dette tilfellet så tok de bare et hash-avtrykk av det dokumentet her, og publiserte det på blockchain, altså publiserte det de gjorde da. De sendte en transaksjon, laget en bitcoin-transaksjon, som ikke hadde bitcoin-overføring, bortsett fra gebyr, du må betale gebyr, men ellers var det ingen bitcoin som ble overført det. Og det var en spesiell kommando i programmeringsspråket i bitcoin, så let deg gjøre det. Og da følger den hash-verdien av dette, den følger med transaksjonen, blir lagret på blockchain og ligger der. Så, først en hash av alle individer. Ja, spørsmål. Ja. Ja. Du kan lagre det på en annen blockchain også. Ja, egentlig på samme måte. Du kunne gjort det samme på Ethereum, for eksempel. Det vil være det samme som ble lagret, bare på en litt annen måte, men det ble akkurat det samme.
Du vil ikke Ja, men det vil være akkurat det samme du lagrer på flere blokkjeder. Så egentlig ble det enda sikrere, og ikke mindre sikkert. Men det viktige her som vi kommer til, dette er jo først hash og enkeltvitnemål, slik som den midt som jeg viste der. Så samler du alle de hash-verdiene fra 2025, altså hvor mange som er i klassen, eller mange som har gjennomført kurset. Samler de i ett PDF-dokument, så igjen blir laga hash-avtrykk òg. Og da lagrer du på blokkjeden. Men viktig her, ekstremt viktig. Dette kunne jo jeg ha gjort òg. Jeg kunne tatt mitt eget vitnemål, og så kunne jeg forandre karakteren fra C til A, f.eks. Og så kunne jeg ha lagra det på blokkjeden. Gikk helt fint. Og så kunne jeg ha sagt at se her, her er vitnemålet mitt. Du kan sjekke på blokkjeden at dette stemmer. Ja, det ville jo ha stemt, men likevel så hadde jeg forfalska det. Så den viktige her, ekstremt viktige her, universitetet må stemple dette her. Ja, stempling, det er ved at de signerer den transaksjonen. De må da egentlig, ved hjelp av en digital signatur, må de sette et stempel på det de laster opp på blokkjeden. Jo. Så de som skal sjekke dette, de må òg være sikre på at det er rett avtrykk de sjekker. Det må òg ligge i Så det er en del ting her. Ja, det er en del ting å passe på her. Det må jo da den Her er jo da en litt kronglete oppskrift på hvordan du skal få sjekke dette. Hvordan skal du være sikker på at det her indeksdokumentet, dette er indeksdokumentet, at det er korrekt? Vær sikker på at du bruker et ekte indeksdokument som kommer fra Universitetet i Nikosia. Men her òg er det jo dette òg kunne jo jukses med, så det er ikke helt bombesikker, den der. Men altså validiteten, altså for å være sikker på at det er korrekt dokument, så skal du sjekke da Dette er kommandoen som blir brukt for å lagre på bitcoin-blokkjeden. Og det ble lagra 12.1.2016. Og i det feltet på blokkjeden så står det Her er det Universitetet i Nikosia. Altså hash-verdien pluss det tillegget der som er skrevet inn. Så må du sjekke at det er ekte. Da tar du inn hash-verdi og PDF av vitnemålet du har fått tilsendt ifra den som søker jobb i året, f.eks. Ja. Ja. Men hvis du hadde prøvd å laste opp det der sjøl, så ville du ikke fått med deg stempelet fra universitetet. Det ville være den store forskjellen her. Så den siste delen her er jo grei, da. Det som er på en måte trikket her, det er jo å være sikker på at det dokumentet som blir lasta opp, eller avtrykket som blir lasta opp, er det ekte avtrykket. Og at det er universitetet som har gjort det, og ikke noen andre. Der ligger jo på en måte både hemmeligheten og utfordringen, da. Resten er for så vidt greit, men der ligger nøkkelen. For hele poenget er det er like lett å lagre feilaktige ting på blokkjeden som korrekte ting. Det er viktig å huske på. Altså, i blokkjeden garanterer ikke Hvis du ser bort ifra valuta her,
så den er på en måte en overføring av bitcoin fra meg til deg. Den er jo ekte. Den er jo på en måte innebygd i systemet. All annen lagring kan jukses med. Du kan putte hva som helst inn i et trygt, tilfeldig felt, og du kan lagre hva som helst. Det er like lett å lagre feil ting som korrekte ting. Derfor må det inn en verifisering. På en måte er det et paradoks, da, fordi blokkjedeteknologien skal jo gjøre at vi kan kvitte oss med tredjepart. Men vi kan ikke gjøre det i slike tilfeller, og egentlig alle andre tilfeller òg. Vi må ha noen som går god for dokumentet, eller går god for identiteten vår hvis det er, la oss si det er førerkort vi lagrer på blokkjeden. Så her ligger utfordringen. Punkt tre her er den viktige, egentlig den viktigste delen. Og de to siste er for så vidt greie, sant? For da sjekker du bare hash-verdien og det vitnemålet du har fått tilsendt, mot hash-verdien i det som ligger lagra på blokkjeden. Stemmer de, så stemmer vitnemålet. Forutsett at det er universitetet sitt stempel som står på det avtrykket. Det var vitnemål. Så dagens tema, Forex. Så da er veksling av fremmed valuta står jo for foreign exchange. Og det gjelder for så vidt alle valuta som du veksler i. Dette markedet har ikke noe spesielt. Altså la oss si, i motsetning til aksjehandel og andre, altså verdipapirhandel, så har ikke forex-handelen noen bestemt plass, børs, han blir handla på. Han blir handla på en måte på også mange, mange plasser. Det er likevel. Og det er jo da altså, vi har vært borti det begrepet der. OTC, over the counter, altså over disk. Det er jo da i motsetning til en regulert børs. Så det er da en annen type handel, konsentrert handel. Men over the counter, da er det handel mellom aktører utenom børsene, egentlig. På mange ulike handelsplasser. Det er likevel noen finanssenter som peker seg ut òg i denne handelen, og det er jo de som ellers dominerer i finansverdenen. Det er USA, selvsagt, og da er jo New York først og fremst. Det er London viktig. Og det er jo dette nå med brexit, så er jo britene livredde for at Storbritannia skal miste den viktige plassen de har i finansverdenen. De er store òg i denne handelen. Ellers Singapore, Hongkong, Tokyo. De asiatiske, viktigste asiatiske. Og å selge Hongkong er jo det som vokser nå pga. Kina sin økende dominans og aktivitet. Og disse fem sentrene, hvis du sier USA, Storbritannia, Singapore, Hongkong, for så vidt Kina, da, men det er Hongkong. Tokyo. Det står for nesten 80% rundt 80% av all valutahandel. Så slik sett så er det ganske konsentrert. Det er her det meste skjer. Og det er enorme dimensjoner på denne handelen. 5 trillioner amerikanske dollar per dag. Trillioner. Nå vet jeg at det her vi sliter litt med. Vi sliter litt med store tall. I Norge er ikke 1 trillion det samme som 1 trillion i USA eller Storbritannia. I Norge er det 1 billion, altså 10 i 12. Det som kommer etter milliard, det er billion i Norge. Men i USA er det trillion. Forvirrende, det der, altså. Men
I norske kroner, da? Det er jo feil, dette der. Ser de feilen? En amerikansk dollar er jo ikke det samme som en norsk krone. Så skulle i hvert fall kanskje det skulle stå 40 millioner her, da. Det er store summer det er snakk om på daglig basis. Og FX, Forex, altså valutahandel, det er desidert største delen av finansiell handel. Slik sett viktig på mange måter. Det er en handel i seg selv, altså det du kan kalle egentlig spekulasjon på en måte. Det går an å kjøpe og selge valuta uten noen annen grunn. Det er viktig for stabilisering av nasjonalvalutaen. Sentralbanker kjøper og selger valuta for å påvirke egen kurs, for å enten stabilisere den, løfte den, senke den. Det er viktige instrument. Og så er det selvsagt også viktig for kjøp og salg av varer og tjenester. Altså hvis du kjøper noe i Kina, eller kjøper noe i EU, så må mottakeren ha euro, hvis det er et euroland. Og du betaler stort sett i kroner, sant? For vi har jo stort sett ikke euro på konto. Vi har norske kroner. Det må en veksling til hvis du kjøper noe fra et annet land. Så det er jo enormt viktig òg i handel. Det er en type handel, hvis du ser bare på kjøp og salg av valuta, også en enkel handel. Du kjøper euro for norske kroner, eller du kjøper amerikanske dollar for euro. Det er på en måte ganske enkelt. Det er en handel som går døgnet rundt. Overraskende nok så går det ikke det i helgene. Det er jo helt fantastisk. I 2018, snart 2019, så stenger dette her i helgene og på helgedager. Velkommen til kryptoverden, sier jeg bare. Dette her er jo på en måte et kjempegodt eksempel på at kryptovaluta og kryptoverden kommer til å forandre voldsomt mye, uansett. Og det er klart at vi kommer til å få handel. Altså kryptohandelen er jo selvsagt 24-7-365. Selvsagt er han da. Det er jo ikke noe som tar fri i helgene. Men det gjør de altså her. Men i vikedagene så er det 24 timer. Høy likviditet. Vi snakker jo om penger. Vi snakker for så vidt om. Vi snakker om kontanter. Det er høy likviditet. Det gjør også at det er lett å handle. Jeg ser det de viktigste valutaen og det er ikke så overraskende at amerikanske dollar er totaldominerende. 87% av all handel er med amerikanske dollar. Europa andre. Dette er en oversikt for 2016, og det er BIS, som da står for Bank of International Settlement. Det er sentralbankaden sin sentralbank. Basert i Schweiz. Basel i Schweiz. De gir ut en slik oversikt kort tredje år. Den siste den kom i 2016. Altså oversikt over det her Forex-markedet. Japanske yen er også store i valutahandel. Og EME, det er da stått for Emerging Markets, altså framveksende valuta. Før de bare har klasket sammen nå. Det er vel kinesisk yuan, og det er sikkert Brasil, Russland, India, ja. Det er slike sammen flere valutaer da, til den posten der. De sier at den vekser. Euroen går litt tilbake. Blåe er fra 2013, røde er fra den siste. Euro, japansk yen, går litt tilbake, en del tilbake.
Her er det vekst. Dollaren er omtrent den samme. Og her er valuta par. Vi skal se flere oversikter. For i valutahandel så må det nødvendigvis være mer enn én valuta. Det må være to. Du kjøper én valuta og selger en annen. Det er nødt til å være to. Og det viktigste paret, når vi snakker om valutapar, det er jo amerikanske dollar og euro. Kommer amerikansk dollar og yen på neste. Britiske pund. Og igjen disse her framveksende markedene. Ja, dette var vel en annen måte å vise egentlig akkurat det samme. Her er litt lengre lister, da. Etter de fire store, da, så har vi jo australske dollar, som er ganske store. Kanadiske og sveitsiske frank. Sveits, bitte lite land, er jo ikke så mye større enn Norge. Det er jo mindre geografisk, da. Men i antall innbyggere er det vel litt større, kanskje. Sveits har jo alltid hatt en sentral plass i finansverdenen, da. Det er et finanssentrum. Senter for mange store banker. Viktig handelsplass. Så det er grunnen til at de på en måte er overrepresenterte. Hvis du ser på landet sin størrelse og plassen her. Kina på vei opp. Norske kroner forholdsvis høyt òg sammenligna med folketall og ellers aktivitet. Og det er jo Vi har jo en stor økonomi, da. Vi har et stort oljefond. Så vi hevder oss på denne arenaen her. %200. Ikke det litt løyere? Noen som har en god forklaring på at det er 200, ikke 100%? Det er litt tidlig å stille slike spørsmål, kanskje, men ja, Martin? Hvorfor summerer det seg opp til 200% og ikke 100? Godt svar. Det er jo par. Det må være to valuta. Og i og med at du lager en liste over alle valutaene, så må det bli 200 og ikke 100. Ja. I grunnen det samme her, da. Og valutapar her. Altså, all handel med valuta er i par, nødvendigvis. Så er det enda tydeligere her. Det er en del valuta som går en god del tilbake. Og den som vokser forholdsvis liten, da. Men du ser at det her. Amerikanske dollar mot kinesisk yuan. Nesten en fordobling på 3 år. Det er ganske store bevegelser. Så selv om det fortsatt er en god del mindre enn annen handel, god del mindre, så vokser det kraftig. Altså, du ser jo her resultatet av Kina sin økonomiske framgang, egentlig. De fleste andre går tilbake, da. På bekostning av kineserne sin framgang. Ulike typer valutahandel. Den enkleste heter spot forex. Kjøp og salg i sanntid, i øyeblikket. Altså over disk. Enkelt og greit. Kjøp til markedspris. Dette er den enkleste formen. Så har vi noe som heter forward transactions, framtidige transaksjoner. Altså, da bestemmer du deg for at handelen skal skje en gang i framtiden. Og så er det noe som heter forex swap. Så er en blanding av spot og forward.
Det er en del av den handelen som er øyeblikkelig, altså nå, i nåtid. Den andre delen av handelen skjer på et annet på et tidspunkt fram i tid. Så det er en blanding. Og så er det òg noe som heter futures, som ligner på forward, men har litt andre regler. De viktige her spot-handel. Spot-handel, det er jo et begrep som de kjenner fra andre typer handel òg. Spot er jo på en måte her og nå i markedet. Spot-handel med strøm, spot-handel med hva som helst, egentlig. De kjenner jo disse andre begrepene òg. Spot er viktig. Swap er viktig. Det er de to viktige typene. Se på en ja, her er en oversikt over fordelingen. De ser at det som dominerer, er forex swap. Det er den gule her. Og den røde er spothandel. Det er de to viktigste. Swap så de var størst, viktigst. Blir ofte brukt som en slags forsikring, altså hedge. Hvis du vil forsikre deg mot valutasvingninger, så er forex swap instrumentet å bruke. Et eksempel her. Her er et britisk selskap som selger varene sine til euroland. Det er hovedmarkedet. De kjøper òg inn råstoff eller tilverka produkt fra euroland. Altså de handler mye i euro, både salg og kjøp. De vet at de må betale leverandører i Europa, i EU-land, om en måned for å unngå valutarisiko i den tiden der, så oppretter de en måneds swap, forex swap. Da selger de euro samtidig som de kjøper britiske pund. Og den andre delen av den kontrakten, det er den omvendte handelen en måned fram i tid. Da har de sikra seg mot svingninger i euro i forhold til britiske pund. Det kan gå opp, det kan gå ned. Spiller ingen rolle, for de har sikra seg med at de både kjøper og selger i den perioden. Dette er òg grunnen til at forex swaps er såpass stort. Sant? Viktig instrument når du i handel, kjøp og salg, der det er en viss avstand ifra du enten selger eller kjøper. Altså du har en valutarisiko involvert. Da er dette viktig. Valutahandel er kjempestort òg sammenligna med andre typer finansielle handler. Og det er en grunn til det. Det er færre regler, det er mye enklere. Kjøp og salg av valuta, det er på en måte så enkelt som det nesten kan bli. Og at det er mer tilgjengelig òg tidsmessig. Handel døgnet rundt. Det er òg stor likviditet, som jeg er inne på, i dette markedet. Så det er voldsomt lett. Det er lett marked å handle i. Det er lett å tjene penger, og det er lett å tape penger òg. Men altså, det gir seg på en måte sjøl, da. Men det er lett å handle. Og så skjer handelen i par, som vi har vært inne på. Skal du kjøpe valuta, så skal du òg selge en valuta. Og du selger ikke å kjøpe norske kroner. Sant? Det gir på en måte ingen mening. Altså, det er jo en annen valuta inn i bildet. Og dette er da den viktigste. Euro mot amerikanske dollar. For så vidt omvendt òg, da. Du kan jo snu disse her. Og de har sine kallenavn, nærmest,
i bransjen, da. Ikke voldsomt viktig da, for oss. Men dette er jo slik innsidespråk. Valutapar blir også kalt valutakryss. Jeg er litt usikker på det. Jeg har henta dette fra engelske presentasjoner, så jeg er usikker på den norske terminologien. Det må jeg bare si. Det var derfor jeg skulle hatt Torbjørn her òg, for han regner med at han kan litt om dette. Det får vi jo heller ta seinere med han. Kryptovaluta er jo da en annen fremmed valuta, på samme måte som annen fremmed valuta. Hvis norske kroner er utgangspunktet ditt, så er ikke kryptovaluta så voldsomt forskjellig fra amerikanske dollar og euro. Hvis vi tenker på det, så valutahandel blir egentlig det samme. Her er de 10 største kryptovalutaene i øyeblikket. Valutaen, hva heter da valutaen internt? Dette systemet i bitcoin, vet vi at det heter bitcoin. Og Satoshi, egentlig blir det bare regna med Satoshi i systemet. Men vi har én bitcoin, så det er 100 millioner Satoshi. Koden, valutakoden. Vi er jo vant med å se BTC, men BTC er ikke godkjent i det som heter ISO 4217. ISO 4217, det er valutakoder og regler for valutakoder. De to første bokstavene i ISO-systemet, det skal være navnet på landet. Og BT, det er Bhutan. Det er dumt, da. Det er Bhutan, og vi legger ikke litt for valutaen vår. Så på børsa så blir det ofte brukt XBT. X er på en måte en slik det er ikke så mange land som begynner på X, så derfor kan du litt tryggere å bruke X. Så du finner XBT òg ofte i valutasammenheng. Ja, de andre her er jo den er litt artige. Cardano. Har jeg hørt om ei som heter Ada Lovelace? Ei av de første Hun var kanskje den første som skrev et dataprogram, en algoritme, for en maskin. Kjempesmart dame. Som fikk Hun fikk jo bl.a. et programmeringsspråk oppkalla etter seg. Ada er et programmeringsspråk. Og hun har fått en kryptovaluta, i hvert fall da valutabetegnelsen oppkalla etter seg. Så én Ada, det er 1 million Lovelace. Så dette er kryptovalutaen for òg for feminister, òg for andre år, da. Men litt artig, grann, da. Ja. Minste enhet i Ethereum heter Vei. Jeg er litt usikker på hvor mange vei som går inn i én eter. Det er ganske mange, men jeg husker ikke i farten. Det kan vi jo eventuelt slå opp. Digitale valutapar. På samme måte som andre valutapar, så har vi bitcoin mot amerikanske dollar, euro, ja, hva som helst egentlig. Tilbake til kaller det ordinære FX-markedet. Det er dominert av banker og banksystem, med sentralbanken på toppen. Og i EU så er det jo den europeiske sentralbanken som på så vidt er den sentrale her. I motsetning til andre sentralbanker så lager ikke den europeiske sentralbanken euro eller penger. Det er det de enkelte land i sin sentralbank som gjør. Så i Tyskland er det Deutsche Bundesbank som står for den delen som banker da lager nå. Altså sentralbanker, de lager jo bare kontantdelen av pengesystemet.
kontopenger er det jo private banker eller andre banker som lager. Men kontantdelen er det de enkelte land sin sentralbank som lager, ikke den europeiske sentralbanken. For den har en litt annen rolle enn sentralbanker ellers. For her er de ulike sentralbankene i EU-systemet. Sentralbankene i de enkelte EU-landene, de er igjen forsyner jo igjen store banker med likviditet. Du har et hierarki her ifra sentralbanken på toppen. Forsyner store banker med likviditet. Så igjen forsyner neste ledd med likviditet, altså handel. Helt til du kommer ned på den enkelte valutahandler, altså trader, som det heter det på språket. En pyramide her med sentralbanken på toppen og de enkelte vekslingsaktørene. Enten det nå er et firma eller det kan jo til og med være enkeltpersoner. Men stort sett er det jo meklerfirma her på bunnen, da. Det er et ganske sinnrikt system det her, med mange koblinger. Men samtidig er det jo en viss lagdeling her. Med sentralbanker i midten og, som sagt, enkeltaktører ute i endene eller bunnen av pyramiden. Alt etter hvordan du framstiller dette. Ja, skal vi nett ha den der før vi gir oss med første timen? Valutahandel, det er to valutaer. Den første valutaen, man blir jo oppgitt med én valuta, og ofte skråstrek, ikke alltid. Neste valuta. Den første valutaen i valutaparet, det er basisvalutaen. Og den andre, på norsk, er det noteringsvaluta. På engelsk quote. Så på engelsk er det base og quote. På norsk basisvaluta, noteringsvaluta. Og måten vi uttrykker dette på, er altså hvor mye noteringsvaluta trenger du for å kjøpe én enhet av basisvalutaen? Det er slik dette fungerer. Basisvalutaen har alltid enheten 1. Så hvis euro er basisvaluta og amerikanske dollar noteringsvaluta, så betyr det hvor mange amerikanske dollar Hvor mye amerikanske dollar skal til for å kjøpe 1 euro? I dette tilfellet så er det 1,14. Altså 1,14 amerikanske dollar for å kjøpe 1 euro. Ofte uttrykt slik. Og måten det blir uttalt på, er euro-dollar at 1,14, for eksempel. Euro-dollar at 1,14 betyr da at valutakursen er slik at det trengs 1,14 amerikanske dollar for å kjøpe 1 euro. Husk det, alltid én av basisvalutaen. Og tallet refererer alltid til noteringsvalutaen. Hvor mye trenger du av den for å kjøpe én enhet? Vi tar en pause der før vi går videre på dette. Dette er jo viktig, da. Dette er jo det helt grunnleggende i valutahandel, de begrepene her.
Lyd òg, ja. Da var vi kommet til Ja, vi hadde gått gjennom det der. Det er viktig. Basis, valuta, noteringsvaluta. Og måten vi leser dette på. Altså egentlig fra høyre til venstre, da. Men én enhet og basisvalutaen. Ja, det blir jo akkurat likt med bitcoin. Bitcoin dollar at 6400, for eksempel. Blir dette lyset. Det trengs 6400 amerikanske dollar for å kjøpe én bitcoin. Dette så vi på. Ja. Et valutapar består av to valuta, men du ser på dette som én enhet likevel. Da. Det er én handel, sant? Du kjøper amerikanske dollar for euro, eller omvendt, men det er én handel. Så handler du euro mot dollar, så er det én handel. Det er gitt at det er de to valutaene. Vi deler inn i hovedpar. Jeg er litt usikker på norske igjen. Da, norske, det høres litt cocky ut å si at jeg ikke kan den norske, men jeg har bare lært den engelske, da. Men på engelsk er det major og minors. Hovedpar og minoritetspar. Det heter kanskje ikke det, men minors er jo da resten. Røkla, om du vil. Og vi har òg noe som heter eksotiske par. Det er jo da helt Ja, navnet sier seg sjøl. Uvanlige valuta. Uvanlige handler. Og typisk nok dårligere likviditet, dyrere å handle sammenlignet med de mest vanlige. Kryss eller krysshandel. Igjen er jeg usikker på norske betegnelsen her, men cross rate eller crosses. Det er altså valutapar som ikke inneholder amerikanske dollar. Britiske pund mot japanske yen, for eksempel, er da en cross rate. Så har vi andre viktige begrep her, og det er bid og ask. Jeg kunne vært borti det i andre fag. Ja. Dette er jo generelle betegnelser, sant? Kjøp og salg, tilbud og etterspørsel. Bid, ask. Ask eller offer. Og samla sett currency quote eller quotes. Så hvis, når det står slik Euro, amerikanske dollar, 1,1383, 1,1384. Så er det bid. Altså, hvor mye byr du? Hvor mye krever du? Ask. Etterspørsel, tilbud. Spread er da differansen mellom bid og ask. Igjen, litt flaut. Jeg veit ikke hva det er på norsk. Spredning. Du veit det kanskje? Altså Ja, du kan gå på Aker Brygge eller noe, du kan spørre at det er jo ikke noen som bruker norsk. Ja, dessverre, da. Så på, uansett hvordan du handler, sånn, så heter det spread. Så spread, i dette tilfellet, hva er den, da? Skal vi se litt på. Hvordan oppgir du den? Spredden. Problemet med engelske ord og uttrykk, det er jo ikke når du snakker om spread på den måten der. Det er når du skal begynne å bøye det. Da får du trøbbel. Sant?
Hva heter det? Spredden. Og hvis du har flertall, da. Ja, vi skal ikke rote oss borti det, men da, det er jo problemet med engelsk. Vi opererer med noe som heter PIP, Price Interest Point. Og det er da den minste enheten sin valuta blir handla i. Og representerer da differansen mellom bid og ask, tilbud og etterspørsel. Vanligvis så blir valuta notert med 5 siffer. Altså uavhengig av plassering av desimalpunktet egentlig, da, så blir det vanligvis oppgitt med 5 siffer. Så med euro og dollar så får du fire tellende desimaler. Og PIP her vil jo da være den siste sifferet, siste desimalen. Blir òg kalla tick eller point. Blir dekka her. Men i dette tilfellet så er PIP 1. Han er ikke 0,0001, men han er 1. Den minste enheten som valutaen blir handla i. Så kan vi lese det. Og måten du leser det på, er 1 pip spread på euro-dollar. Altså sjargongen her. Ja, oppgaver. Gå inn på Bitcoin ticker. Vi kan jo gjøre det i lag, da. Hva er PIP her, da, i øyeblikket? Er det mulig å se det, forresten? Det er her du må se. Bid, ask på USD XBT. Altså amerikanske dollar mot eller USD BTC. Bid 6411,380. Ask 6411 800. Nei, 390. PIP er 10 her, sant? Men her er det jo da 7. Siffer stemte jo ikke helt det jeg sa, da, men det er noe med når det blir så store tall som bitcoin-kursen, så opererer en da tydeligvis med flere siffer. Her er jo Jeg har ikke studert det her, men her er det jo enkelttransaksjoner, da. Slik at dette blir fortløpende oppdatert. Flere grunnleggende definisjoner. Dette òg kjenner de fra andre deler av økonomifaget. Lang posisjon, altså long. Det er kjøp på et eller annet finansielt produkt. Kort posisjon, short, salg. En lott, det er da en måleenhet for standardiserte enheter som det blir handla i. Du sier ikke at du handler 50 000 euro eller 100 000 euro. Du handler i
forhåndsdefinerte enheter. En lott er f.eks. I euro USD, så en lott 100 000 euro. Så skal du ha mindre, så må du handle 0,1 lott. Bull og bear har jeg vært borti. Bull market. Optimistisk. Stor tro på at ja, verdens mest kjente okse, kanskje, på Wall Street. Oksen er jo da symbolet på styrke og optimisme, kraft. Bear market, det er det motsatte. Bjørnen er jo òg sterke, så det er akkurat styrke. Ja, jeg vet ikke. Bjørnen er kanskje litt mer redd enn oksen. Jeg vet ikke hva. Jeg kjenner ikke til historikken bak det her, men dette er jo helt sentrale begreper. Og i valuta. Altså, det gjelder jo overalt, da. Dead cat bounce, har vi hørt om det? Og et kjent uttrykk i aksjeverden, i finansverden. Det refererer til at selv en død katt han hopper litt opp igjen hvis du slipper han ifra stor høgde. Dette er typisk en dead cat bounce. Du får en kraftig nedgang i en kurs, og så spretter han opp igjen litt. Før han fortsetter å fadle. Og det er jo den katten som blir sluppet ifra ganske stor høgde. Hvis vi ser på valutakursen til bitcoin ifra midten av november til ut i april her, så ser de tydelig dead cat bounce. Kanskje to. Denne her første. Ganske fort etter det første kraftige fallet så går kursen opp igjen en del. For å fortsette ganske langt ned. Så har du en ny, på en måte, nytt lite hopp før han fortsetter ned igjen. Her kan du kanskje si at det har vært to slike dead cat bounce. Arbitrasje. Går ut fra at det heter det på norsk òg. Arbitrasje. Det er jo å utnytte ulike kurser rundt omkring. Altså valutakurser, andre kurser, er ikke like på ulike handelsplasser, ulike børser eller handelsplasser. De varierer lite grann, av ulike grunner. Og arbitrasjehandel, det går jo ut på å utnytte de forskjellene. Ofte er det knyttet til høgfrekvent handel, altså gjerne automatisert, robotisert handel. Der du har program som sjekker kurser fortløpende, sant? Og kjøper og selger i ekstremt høyt tempo for å utnytte minimale forskjeller mellom ulike handelsplasser og mellom ulike. Ja, altså aksjer blir jo notert på ulike børser. Valutakurser er jo ulike fra land til land. I kryptoverden så er det ganske stor, kan det være store forskjeller på bitcoin-kurs mellom ulike land. I India så gjorde de bestemte myndighetene seg for å kutta ut 500 rupi og 1000 rupi over natta. I forsøk på å komme svart økonomi til livs. Det var ganske dramatisk, da. Men folk fikk også stort problem med å kvitte seg med de sedlene. Og det var jo på sett og vis for å røyke ut de som da hadde store mengder svarte penger. Men det de gjorde, var jo bl.a. at kursen på bitcoin gikk kraftig opp i India.
sammenligna med kursen andreplasser. Martin, stor etterspørsel etter bitcoin i India. Indere flest handler ikke på børser rundt om. Indere flest handler ikke bitcoin i det hele tatt. Men nå er det jo mange indere, da. Så det var likevel mange som etterspurte bitcoin, men som ikke brukte internasjonale handelsplasser. Men de søkte etter nærmeste indiske bitcoin-veksler. Da gikk kursen kraftig opp. Det var opp til 20-30 % høyere kurs på bitcoin i India enn resten av verden. Skulle egentlig ikke gå an, da, men det går an fordi at det er dårlig likviditet. Da kan du få slike ganske store forskjeller. Du finner jo ikke slikt i valutahandelen ellers, da, som du gjør det i kryptoverden. Men her kan du ha store forskjeller. Og innenfor valutahandel så kan du kan utnytte at valutaen blir notert ulikt på ulike børser. Men du kan òg utnytte dette her med Dette vil jo være en såkalt triangulering. Altså du har tre valutaer involvert her. Og du utnytter da at i dette tilfellet så er bitcoin på sett og vis fellesnevneren her. Bitcoin har han har en vekslingskurs i amerikanske dollar på f.eks. amerikanske vekslingsplasser. Han har òg en norsk vekslingskurs. Og her kan du utnytte forskjeller i kurs. Så hvis vi skulle nå Dette er jo en regneoppgave, da. Hvis vi skal her De starter ut med 1 million norske kroner. Og så skal de regne ut arbitrasjemulighetene. Gitt de tre kursene her. Hva ville de ha gjort da? Ja, du kan starte egentlig med å finne ut den norske verdien her. Sammenligne her. Finner du forskjellene? Alternativt kan du òg Ja, du kan jo gå ifra norske kroner, så kan du regne dem om til amerikanske dollar. Så du igjen regner om til bitcoin. Så du regner tilbake til norske kroner igjen. Det er egentlig akkurat samme regnestykke, bare det er slik faktorenes orden i dette tilfellet. Det spiller ikke noen rolle hvordan rekkefølge du gjør dette, men du regner da ifra en valuta over i en annen og tilbake igjen. Hvis vi ser på det regnestykket, kan vi kan gjort det slik som Martin sa. Eller vi kan da først finne ut hvor mange amerikanske dollar er det i 1 million norske kroner gitt i en vekslingskurs på 38. Så regner vi det der over i bitcoin. Gitt den amerikanske vekslingskursen. Da får vi 19,124 bitcoin. Så vi igjen bruker den norske kursen til å finne ut i norske kroner. Så hvis vi går ifra norske kroner, veksler om i amerikanske dollar, kjøper bitcoin, veksler om bitcoin i norske kroner igjen, så sitter vi med en gevinst på 15 491 i dette tilfellet. Da har vi utnytta ulike vekslingskurser i Norge og i USA når det gjelder bitcoin. Og dette er jo vanlig i for så vidt all valutahandel. Sant? Du identifiserer ulike kurser her og utnytter det.
Så kan du lure på hva er poenget med det, bortsett fra mulige gevinster, men òg mulige tap. Men fordelen her er at det er med på å utjevne kurser. Det er med på å utjevne ulikheter. Altså arbitrasjehandel hjelper til å utlikne forskjeller. Fordi det vil presse på en måte, det vil harmonisere kurser. Når det er folk som utnytter dette. Du får mer lik prising, er resultatet. Oppgjørstid er òg viktig i for så vidt all finansiell handel. Det er et begrep som heter T pluss 3. Som de har vært borti det i andre deler av økonomifaget. Dette gjelder for så vidt for all aksjehandel, verdipapir, all handel. T pluss 3 er standardtiden i finansiell handel. Og i OTC-marked. Det betyr at det tar vanligvis 3 dager å få gjennomført en handel. På spothandel innenfor valutahandelen så opererer vi med 1 dag. Det er ganske lang tid. 3 dager er jo enormt lang tid, da. Men selv 1 dag er jo ganske lang tid. Og 1 dag er det beste vi kan få til nå i dagens finansverden, altså slik grovt sett, da. Igjen da, altså kryptovaluta og måten den er bygd opp på og fungerer på, gjør at du kan få dette ganske drastisk redusert. Ned til minutter, sekunder kanskje, og ned samtidig. En spesiell valuta som heter SDR. Special drawing rights. Blir notert som XDR. Og X, da er det ikke noe spesielt land. Da er det på en måte uavhengig av land. Og det er en pengemessig enhet som det internasjonale pengefondet, IMF, International Monetary Fund, de opererer med SDR, sin egen pengeenhet. Den er satt sammen av 5 ulike valutaer med en spesiell vekting. Litt dårlig skrift der, men vektingen er jo da ut ifra si vanlig styrke eller volum på valuta. Amerikanske dollar utgjør tyngden her. Nesten 42%. Euro 31%. Kinesiske yuan har kommet inn ifra ikke så mange år siden. Ganske nylig. 2-3 år siden ble den lagt inn her. Før var det bare 4 valutaer. Japanske yen, og her står det GBP, altså britiske pund. Så verdien på SDR eller XDR er da bestemt ut ifra kursene på de 5 valutaene. Dette minner jo litt om noe vi var borti ikke lenge siden. Da. Det minner litt om denne stabilvalutaen, altså stablecoins. Du kan nesten se på SDR sin stablecoin i den, ikke i kryptoverden, men i den vanlige verden. For han er knytt direkte til de 5 valutaene der, og varierer da verdimessig i takt med dem. Det er egentlig en stablecoin, stabil valuta.
Ja, stemmer. Så bra eksempel. Det er jo Hva blir han brukt til, da? Det er jo nett, for eksempel den type oppgjør. Ja. Nei. Ja. Hva i all verden er SDR, ja? Jeg får gjenta det. Altså, all erstatning i sjøtransport og veitransport internasjonalt er oppgitt i SDR. De som da ikke er, for å få mer viktig bruk av den der. Og det er jo en slags At det blir oppgitt i SDR, det har jo noe med Det har òg med slik forsikring eller hedge at du ikke knytter det til én bestemt valuta. For da er du mer sårbar for svingninger. Hvis du knytter det til en sammensetning av de der, så er du med på å utjevne viktige kursforskjeller. For skulle dollaren gå ned og euroen opp, så vil det jo jevne seg ut her. Så blir det òg brukt som reserver, altså land holder SDR som valutareserver. Men først og fremst er det, som du òg er inne på, først og fremst er det en måleenhet, da. Og du nevnte at det var oppgitt 8,33 SDR per kilo eller et eller annet slikt. Så det er jo da måleenheten som er viktig her. Og når dette skal gjøres opp, det er jo ikke vanlig handel med denne typen valuta. Det er en helt spesiell valuta. Det er mest en måleenhet og mindre for så vidt en valuta. Og det er bare spesielle aktører som kan veksle inn dette. Det sier seg på en måte sjøl, fordi du kan ikke veksle SDR direkte i amerikanske dollar. Du må jo da på en måte få med deg hele sammensetningen av de fem valutaene. Og må veksles om før du kan bruke den. Så hvis det er et forsikringsoppgjør, en sjøtransport som har gått galt, og oppgjøret blir da notert i SDR, hvis mange SDR, så må den som skal ha tilbakebetalt, må veksle inn det der i Den må gå gjennom en operasjon da, få dette ut i en annen valuta. Du får ikke brukt SDR til noe annet enn å få ut annen valuta. Det er det. Han er vanskelig å sammenligne med andre valuta, sant? Men for han har på en måte spesielle regler, spesiell sammensetning. Han er jo òg For de som da bruker det som reservevaluta, det var jo òg tanken at han kunne brukes som en reservevaluta. Men er ikke så mye bruk fordi han er litt Han har noen minus i forhold til, la oss si, amerikanske dollar som reservevaluta. Den mest brukte reservevalutaen. Så er han mye mindre likvid, selvsagt. Den minner om Jeg vet ikke om jeg husker at vi var inne på John Maynard Keynes. En av de største økonomene i forrige århundre. Kanskje den største, det er jo masse diskusjon uansett. Han foreslo å innføre en verdensvaluta. Han foreslo det på denne Bretton Woods-konferansen. Hans forslag var en valuta som heter Banker. Og den ideen hans minner ganske mye om denne SDR. Fordi det skulle ikke være en valuta på samme linje, samme måte som pund og dollar. Men den skulle brukes til å regulere handelsoverskudd, handelsunderskudd. Så SDR minner noe om det forslaget.
Det finnes òg en kryptovaluta knytt til SDR. Den er litt usikker på status der. Men det er et forslag iallfall, og det er noe som heter Mile. Og den er knytt til SDR eller XDR etter det forholdet der. 1 mile er da 1,21 XDR. Men som sagt, et uklart og usikkert prosjekt det der. Men vi får si at det er et prosjekt da, som prøver å knytte en kryptovaluta til SDR, XDR. Nei, hva skal poenget være der, da? Det er vel kanskje å få en litt lettere håndtering av den SDR-valutaen. Kan jo være det. Altså, den er litt tungvint, litt tung å bruke. Og hvis du knytter en digital valuta eller en kryptovaluta til den, så får du på en måte du kan få en enklere håndtering. Det kan være én grunn til det. Den andre grunnen er, som du, Martin, er inne på, du får en tryggere stablecoin enn, la oss si, Tether, eller alle stablecoin eller stabilvaluta som vi har til nå, de er knytt mot amerikansk dollar. Jeg tror ikke vi har noen annen type. Og hvis du knytter det opp mot SDR, som du, Martin, er inne på, så får du en vekting. Du gjør deg ikke helt avhengig av amerikansk dollar. Du får en vekting av de fem viktigste valutaene, så du kan gjøre den sikrere. Det andre er jo at du gjør den kanskje òg litt vanskeligere å bruke, fordi en stabil valuta som er knytt én til én mot amerikanske dollar, er jo lett å bruke. Ekstremt likvid, egentlig. Du kan utnytte, du kan få samme funksjon som at det er en måleenhet. Det kan bli en måleenhet for kryptovaluta. Kan du tenke deg at det blir? Det kan jo òg bli en måleenhet når du sier at det i transportforsikring, den bransjen der, så blir SDR brukt som måleenhet. 8,33. Der kunne du tenkt deg at du kunne fått miles og da en måleenhet i forsikringsoppgjør og en digital kryptovariant av de oppgjørene. Hvorfor den er sett i 1,21, det aner jeg ikke. Altså, det går igjen an å finne ut. Det var vanskelig å finne ut noe om Det er ikke noe voldsomt Det er ikke voldsomt etablert, dette her. Dette er på forsøksstadiet. Så om dette blir noe av, er usikkert. Finner heller ingen børs der du kan handle miles eller mile. Så og de vet at skal kryptovaluta ha noen selgesjanse, så må de kunne handles på børs. Ellers blir det for vanskelig å få tak i, rett og slett. Forskjellen på handel med kryptovaluta mot vanlig valutahandel er jo at du stort sett må gjennom to steg, kanskje tre, men i hvert fall to steg. Du må ifra fiat, altså ifra vanlige penger, til krypto, og så må du, eller så blir det krypto til krypto. Du kan tenke deg at dette her var stablecoin. Og så gikk du fra stablecoin, f.eks. Tether, til bitcoin, Ethereum. Altså en slags egentlig to steg, da. Men du har utfordringer med først fiat og så
kryptovaluta. Ulik vanlig valutahandel. Hovedvalutapar i kryptoverden, det er jo stort sett amerikanske dollar, men også, euro blir òg en god del brukt av. Og da er det jo de mest omsette kryptovalutaene. Og da er det jo bitcoin, ethereum. Tether skulle vært inne her, den er jo òg viktig her. Står for en stor del av omsetningen. Per i dag så er vel den nest mest omsette etter bitcoin i verdi. Ja, så denne lista tror jeg skal oppdatere. Etter bitcoin kommer Tether. Ja, han er ikke sant, han er jo da omstridt. Så han er ikke lista på alle. Ja, jeg har ikke lista på alle børser. Får inn og se på lista. Ja. Volum siste døgn. Så er jo bitcoin suverent størst. 4,3 milliarder. Men de ser at Tether er òg ganske høyt. 2,8. Masse handel i den valutaen. Nå sier de at kursen har stabilisert seg der han omtrent skal være etter det sjokket som var tidlig i oktober. Og etter de to, jeg må oppdatere lista, så kommer Ethereum, Ripple, og så Bitcoin Cash og EOS, en relativt ny kryptovaluta. En god del handel i bitcoin cash for tiden. Og det er fordi det ser ut til at det skal bli en hard fork i bitcoin cash. Og da de vet hva som skjer når du får inn hard fork, som kan være omstridt. Da får vi to valuta. Så det investorer ser muligheten her til å kjøpe bitcoin cash, og så da få inn gevinst ved at det blir to valuta etter den hard forken. Nei, litt usikker på hva som ligger an da, men jeg leser jo om det, men det har vært masse diskusjoner da, i bitcoin cash-miljøet. Ganske hissige diskusjoner, så det kan tyde på at ja, det er i hvert fall ikke alle som er enige i den hardforken. Jeg skal oppdatere den lista der. Da får vi inn Tether, skal inn her. Dette er et bilde fra en kryptobørs, eller internasjonal vekslingstjeneste. Den heter Kraken. Starta ut sin bitcoin exchange, men den handler jo mange andre valuta òg. Her ser de typisk her er lista over en del av de valutaene som blir handla på denne børsen. Og da ser de at når det gjelder valutapar, så er det bitcoin euro, bitcoin amerikansk dollar, ethereum bitcoin. Det er tre valutapar som blir handla. Alle andre handler, de blir jo da
på en måte enkeltvis må handles på en annen måte. Så dette er de tre viktige valutaparene som blir handla her. Men du kan òg kjøpe dash. Andre valuta. Slik vil du finne på mange andre tilsvarende børser. Martin, du nevnte Coinbase. Det er jo den desidert største vekslingstjenesten. Amerikansk, San Francisco-basert børs, eller kryptobørs. De er kjempestore. De kryptovalutaene som de handler, når de tar inn en ny valuta, for å si det på den måten, da, når de tar inn en ny kryptovaluta, så får du typisk et løft i kursutviklingen. Det er viktig å være lista på Coinbase, fordi det er den største børsen. Men du har jo mange andre som òg er viktige. De er konservative, fått masse kritikk fordi de er sene med å innføre f.eks. denne viktige Segwit-oppdateringen til bitcoin. Tok jo enormt lang tid før de fikk den på plass. Robert? Bra du spør om det. Er Coinbase-transaksjonen og Coinbase selskapet, har det noe med hverandre å gjøre? Nei. Det er bare de så frekke at de tar helt sentrale begrep i bitcoin-verden. Hele denne her verden er full av ord og uttrykk som kan misforstås, og som blir misbrukte. Coinbase, de har jo rappa det begrepet. Da. Coinbase er da første transaksjon i bitcoin-blokk. Altså den per dags dato 12,5 nye bitcoin fra ingen plass, fra oven. Det er Coinbase. Men så har vi da dessverre òg et firma som kaller seg Coinbase. Kan på en måte ikke hindre dem å gjøre det. Det er egnet til å misforstå, da. Ja, da var vi ved veis ende. Jeg tror dette var siste. Yes. Så det passet jo bra, da. Neste gang, ja, i morgen, da. Regulering, video, Larry Lessig pluss annet stoff òg. Så takk for i dag.